kommer nå all denne lyst og all denne evne til å skrive ifra? Ja, det er vanskelig å si, men det må være noe som følger med skoglandskapet. Går vi over på den svenske siden av grensen her, så har vi de samme tendenser der. I Dalarna har de til og med et lokalt forfatterlag som teller omkring 30 medlemmer. Kan en si at det finnes et litterært miljø i Trysil? Det vil jeg ikke si at det eksisterer et levende litterært miljø. Men det er et bygdemiljø som er åpent og imøtekommende, slik at det er godt for forfatterne å eksistere i det miljøet.